Ja, altså rallycross er jo litt tilfeldig, sant? Samtidig så du må være dyktig, du må ha en bra, et bra team rundt deg, du må være rask i reaksjonen, du må være bra på racecraft, altså i feltet, du må ha bra fart i bil og deg selv. Du må ha en topp helg, og rallycross virker sånn at du kan ta poeng gjennom kvalifiseringsrundene, semifinale og finale, og du må ha en sterk helg over lag, og det er det vi er ute etter. Reise ned dit og ikke ha noen andre ambisjoner enn å vinne, det tror jeg er nøkkel. At man blir for opphengt i mesterskapet og tenker for mye på Timmy og Kevin og ligger foran de, det tror jeg blir bare stress. Så jeg tror det gjelder å ha fire gode starter i kvalet, fire gode holdt på å si, reistider, samme i semi og finale, gjøre jobben hele veien og ha minst mulig uheld da. Så får jeg håpe at det ikke blir for mye påkjøringer og kriger. Det kan det ofte være på en sesongavslutning. Har du det du trenger at du skal ta? Jeg har det jeg trenger. Jeg har hjelm, jeg har kjøredress, jeg har smilet med meg, jeg har hatt fantastisk hjelp fra hele Bakkerud Blue, HTB Racing og mange bergensere. Vi er faktisk 32 bergensere som reiser ned til Cape Town for å forhåpentligvis hente hjem en god bøtte. Vi gleder oss. Det gjør jeg. Unnskyld. Takk.